bra innspill fra deg her, fordi at et kart kan, behøver jo ikke nødvendigvis være et kart over landformer og bergarter og veien mellom Julsund og, nei, mellom Høgskolen og Moldetorg, ikke sant? Det kan jo være et kart over kroppen vår, som i form av et røntgenbilde, et MR-bilde, CT-bilder og så videre. Så det er flere ting det går an å lage kart av. Det behøver ikke være landformer, og du kan bruke mye av samme teknikken som vi tenker i forhold til kart over landformer til andre ting. For eksempel da, når du skal se på kroppen og finne ut hvorfor man har vondt i kne eller et eller annet sånt. Et annet eksempel som jeg så på en av de lenkene som ligger der, det var et kart som viste en stua. Og vi er jo vant med det at vi lager kart når vi skal planlegge både bygge hus og møblere og sånn da. Men her var det et kart som viste bevegelsene til far, ettåringen, femåringen og katten mens de satt 2 timer i stua og så på TV. Og da var det, hadde de fått hver sin farge, og så var det streker i hytt og vær. Og det var katten og ettåringen som beveget seg stort sett. Da. Så det er mange måter å tenke kart på, men du skal i hvert fall plassere et eller annet på et eller annet sted, så du skal stedfeste noe i forhold til noe annet. Bare litt grann tilbake til den der før vi gir oss, fordi at når vi lager kart, så må vi tenke litt på hva kartet skal brukes til. Og hvis jeg nå skal finne veien fra Moldetorget til Høgskolen, så står det her 7 minutter, 3,3 kilometer. Jeg er veldig dårlig til å holde rede på avstand, men det er klart jeg kan trykke på noen knapper i bilen min, sånn at den holder rede på hvor langt jeg har kjørt. Sånn at hvis jeg plutselig har kjørt 4 kilometer, så vet jeg at oi, du er kommet for langt, du har glemt å ta av, eller ikke sett hvor du skulle ta av. Jeg er litt flinkere til å holde rede på tid, sånn at hvis jeg fant ut at det var gått mye mer enn 7 minutter, så ville jeg også skjønne at jeg er kommet for langt. Men det som jeg tenker er kanskje viktigst i forhold til et sånt kart, det er at det er tydelig hvor jeg skal svinge, høyre og venstre, og at det gjerne er gode kjennemerker på hvor jeg kan svinge. Og jeg tror det er mulig her å få til en sånn trinn for trinn forklaring på hvordan jeg skal få til det der. Sånn at det har du også sikkert opplevd når du skal tegne kart til noen som skal på besøk til deg. Hvordan finner de ut hvor jeg bor? Det spiller liten rolle om det kartet jeg tegner på en lapp har riktige avstander. Det som er viktig er at den lekeplassen der du skal ta til høyre, eller det gule huset der du svinger til venstre, er plassert riktig. Det er det som betyr noe, og ikke at avstander og retninger er helt perfekte. Men høyre og venstre bør være riktig, nord-sør må være rett, og så sånne kjennemerker som er viktig. Og et eksempel på sånne kart hvor dette er tatt ut til det ekstreme, og det er helt perfekt, det er sånn her undergrunnskart. Hvis, jeg vet ikke om dere har vært i London eller en annen plass der det er undergrunn, ikke sant? Hva er det som er med på kartet over undergrunnen? Hva er det som er med på kartet? Ja, det er riktig. Så det er stoppestrekene, altså stoppestedene. De må være med. Og så har du en strek som markerer ruta. Og er den i forskjellige farger for de forskjellige linjene? Ja, ja, riktig. Så det er fargekode på linjene. Mer som må være med på kartet, så bør være sånn omtrent rett eller... Nei, men det er definitivt de viktigste tingene det der. Ja, det er nettopp fordi at du har behov for å vite når du skal på en sånn bane, ikke sant? Så har du kanskje funnet riktig bane, men så skal jeg den vei eller den vei, så enten at du har noe sånn nord-sør opplegg, eller at du har endestoppene, ikke sant? Himmelretning som markerer retningen. Flere ting. Det begynner å bli ganske bra dette her. Har du kanskje på underkant, så viser du ut at det er tilsvarende.
tidene, ja. Det kan være relevant. Jeg gjetter på at i London og sånn, så går det så fort at ingen så gidder å slå opp i rutetabellen noen gang. Jeg vet ikke. Jeg har aldri gjort det når jeg har tatt T-bane. Men det er helt riktig, det er relevant dersom han ikke går så ofte som han gjør der. Bra? Jeg ja, altså... Det kan du for så vidt få til med denne fargekoden på linjene da, som forteller hvilket spor. Men det er en ting til som jeg tenker er viktig. Yes, nettopp. Hvor det er sånne kryss så du bytter. Ja. Og når du har det på plass, så trenger du ikke vite mer egentlig. Om avstanden stemmer, om retningen stemmer, det spiller ingen rolle, for du er uansett under jord, og det er ikke du som kjører når han går bare en vei, så det spiller null rolle. Så jeg vet at i London så prøvde de først å lage kart som, altså T-banekart som stemte noenlunde med himmelretninger og sånn, og det var ganske mislykket, for det ble så rotete. Og så gikk de over til å lage disse kartene som vi har nå, som er stiliserte, hvor det viktige er å få på fargen på linjen, hva stoppene heter, hvor du kan bytte, og så at du skjønner endestoppene hele tiden, sånn at du vet hva vei du skal hoppe på. Alt funker. Så det er eksempel på at tenk på hva kartet skal brukes til. Skal vi se. Da hopper vi videre her, og ser litt grann på dette med datainnsamling. Nå skal vi på en måte bevege oss over mot litt store datamengder. Og nesten i alle sammenhenger i våre dager, så tenker jeg at datainnsamling er automatisert. Ikke helt alltid. Og jeg vet at det er mange som når de gjør masteroppgaver, bacheloroppgaver, for eksempel driver med intervju, og det er jo en type datainnsamling da, som du ikke kan automatisere. Men i den grad du samler inn kvantitative data, så er det i veldig stor grad automatisert på et eller annet vis. Da skal vi se på ulike sånne metoder for å samle inn data, litt grann i hvert fall, og nå er det lov til å komme med eksempler også. Spørreundersøkelser har dere kanskje vært borti, kommer kanskje borti. Metode som en ofte bruker når en skal samle inn data fra folk, vil ha informasjon i stedet for intervju, så lager du en spørreundersøkelse som gjør at du får data som kan i hvert fall til en viss grad behandles kvantitativt. Og da kan du enten komme med papiret ditt, ikke sant? Fylle ut. Det kan ofte være ganske effektivt, fordi at når jeg kommer inn i en klasse for eksempel og sier at nå skal vi ha en spørreundersøkelse, du skal fylle ut dette her. Det er anonymt, det er greit, jeg skal ikke se hvem som gjør hva. Men når jeg står der og samler inn ark inn etterpå, så pleier jeg å få inn nesten alle. Så jeg får veldig god respons på det. Hvis jeg lager et tilsvarende skjema og sender på e-post til de samme elevene og sier, kan du fylle ut dette? Så er det veldig få av de som gidder å gjøre det. Sånn at når du lager en sånn spørreundersøkelse, tenk på hva du kan gjøre for å få god respons. Vær til stede på skolen når en har en spørreundersøkelse som en vil at mange skal svare på. Så forteller vi elevene, nå skal vi gjøre en spørreundersøkelse. Vi har 10 minutter, vær så god, sett i gang. Da gjør omtrent alle det. Men hvis en bare sender en e-post og sier, i løpet av denne uka skal du svare på en spørreundersøkelse, så er det veldig få som gidder å gjøre det. Er dere flinke til å svare på evaluering av fag, forresten? Ja, akkurat. Nettopp. Og det er for så vidt viktig. Det er kjekt for oss lærere å få tilbakemelding på de fagene du er misfornøyd med, men det er faktisk litt greit å vite hva som funker bra også. Så det er bare en oppfordring til dere. Jeg gjetter på at dette kurset kommer til å bli evaluert, fordi at det er nytt, og jeg er veldig interessert i tilbakemelding, definitivt på det som ikke funker, men gjerne også på det som funker som en kan
fortsette med. Så det var, men det var et sidesprang akkurat her. Men det er bra. Det som jeg tenkte at vi skulle, kan se, dere er vant med sånt, ikke sant? Forrige uke på den timen vi hadde nede i labben, så prøvde vi å lage et sånt Google-skjema og knytte det opp til et regneark. Og da ser vi at ok, det betyr at hvem som helst faktisk kan lage sin egen elektroniske spørreundersøkelse hvis en ikke bryr seg så gruelig mye med sikkerhet knyttet til dette. Da. Så det er noen sånne ting her. Men det er fullt mulig å gjøre. Og så er det selvfølgelig firma som har spesialisert seg på det. Og et av de som blir mye brukt, det er dette her Questback. Nå får vi se om vi får til dette. Det er sannsynligvis Questback de bruker her på disse undersøkelsene når dere gjør surveyer. Lurer på det. I hvert fall så har jeg vært borte i deg i jobben min på videregående, og da kan jeg designe min egen spørreundersøkelse, men da er det en tjeneste som er kjøpt av et firma. Så den kan en være oppmerksom på at det er mulig. Har du brukt den i forbindelse med, har du laget noe Questback på skolen her, eller? Nei. Ja? Ja. Ja? Ja, akkurat. Ja. Ja, akkurat. Det var det jeg lurte på, men jeg var ikke helt sikker. Nettopp. Glimrende. Var det lett å bruke? Veldig. Veldig lett, ja. Fikk du god respons? Hva undersøkte du? Bruken av Humanex. Ja. Fikk du god respons? Ja. Ja. Det var mye masse. Ja, det er sånn det. That's life. Ja. Men det er fint. Da gidda du å mase og fikk god respons. Veldig bra. Yes. Skal vi se. Da er du sikkert ekspert, for nå har du tatt kurs, du har lært å gjøre dette her, ikke sant? Ja, akkurat. Mange. Ja, så bra. Det er supert. For jeg fant nå i hvert fall en plass her, et sånt dokument som forklarer litt om hva skal du tenke på, hva er lurt. Når du skal lage en sånn spørreundersøkelse, skal vi se, den kommer. Det er et langt dokument som de som da ikke har gått på survey kan lese hvis de gidder, men dere har kanskje også gode tips. Denne kommer fra SSB. Men nederst her så var det da noen eksempler, hvis jeg klarer å treffe de her. På spørsmål som sikkert ikke er laget med Questback, men som i hvert fall er utformet for å bli i et sånt spørreskjema. Og det som jeg bare tenkte nå var at vi skal se litt på utformingen av spørsmålene. Her er det, hva syntes du om å fylle ut dette skjemaet som var spørsmålene her da? Legg merke til at den har ordnet dette i kategorier som du kan krysse av. Du skal ikke svare med ord, sånn at den tvinger deg til å formalisere svaret ditt. Og et formalisert svar betyr at du kan behandle dataene videre med programvare, regneark, statistikkprogram. Det dere gjorde sikkert, sant? Ja. Og da ser du svært raskt, ganske raskt, verken raskt eller tidkrevende, ganske tidkrevende, svært tidkrevende. Så her kan du gradere fra 1, 2, 3, 4, 5, og så får du på en måte tallfestet på et vis disse svarene som kommer. Så det her er det om å gjøre, du å ta alternativene, ikke hulter til bulter, men på en ryddig måte. Men hvis du setter det litt inn i Questback, så kommer det så mye statistikk opp. Ja. Akkurat, så bra. Så de behandler svarene for deg også. Ja. Men da må han ha en lukkemekanisme der, at du stenger, og så går det 24 timer, tror jeg, og så statistikken. Ja, nettopp. Så du lukker og sier at nå er jeg ferdig, nå kan du ikke svare lenger, og så gjør de mye av tallbehandlingen for deg. Så bra. Ja. Skal vi se. Her er det et annet spørsmål. Hvorfor du synes det var tidkrevende?
Og her ser du at disse er det vanskelig å sette at det er den 1, 2, 3, 4 og få de tallene til å gi dem en mening. Så her krysser den av, og her får en til og med et åpent spørsmål hvor en får lov til å skrive noe annet. Så den vil da ikke Questback gi deg noe statistikk på, mer enn han vil fortelle deg hvor mange som har svart de forskjellige tingene du går utifra. Som du også du kan visualisere i et stolpediagram, for eksempel, eller et kakediagram. Ja. Her er et spørsmål hvor du skal svare med antall minutt og antall timer, som igjen kan, en kan jobbe med, gjøre beregninger på. Her går det fra veldig lett til veldig vanskelig eller tungt igjen. Sånn at anbefaler de som får bruk for å jobbe mye med spørreundersøkelser og ta det survey-kurset for å få litt tips om hvordan en skal utforme dette her. Men da får du det inn, du får dataene dine digitalisert og er i gang til å jobbe. Og sånne spørreundersøkelser, elevundersøkelsen i videregående skole som blir gjort til alle elever, sant? Det er masse, masse data som da er avhengig av å kunne bearbeide maskinelt etterpå. En annen måte å samle inn data på er ved hjelp av det som jeg kaller for dataloggere eller sensorer av ulike slag. Og det er kanskje ikke så aktuelt for alle dere, men for de som går og jobber med logistikk, så er plutselig sensorer blitt veldig relevant. Denne første her med forskjellige loggere, mulig noen av dere har holdt på med det når dere gikk på videregående skole og målt temperatur eller et eller annet med radioaktivitet, der jeg holdt på med nå, hvor jeg har en sensor, en Geiger-teller for eksempel, som måler radioaktivitet, knyttet opp mot en datamaskin, og så kan denne stå og gjøre målinger så lenge jeg vil, egentlig. Eller jeg kan måle temperatur i et eller annet som skal størkne eller bli avkjølt eller oppvarmet, og få lange sånne tidsserier, og jeg velger selv hvor ofte han skal måle. Har dere vært borte? Det er sånn som av og til gjør på skolen, men det blir selvfølgelig brukt veldig mye i industri til forskjellige prosesser og sånn, hvor en driver og logger og måler på forskjellige parametre hele tiden, og dataene går rett inn på datamaskin. Og meteorologiske data fra all verdens sånne målestasjoner og bøyer blir målt automatisk. En kan måle havstrømmer, og den jeg har eksempel på her, den måler luftkvalitet. Vi ser om vi får til dette. På en del sånne miljøparametre da, som det er lett å finne på nettet. Hvis, Holder på, ja. Får vi se hva... Ja. Da er det altså i Ålesund to sånne målestasjoner som måler luftkvalitet på et eller annet vis. Det må nødvendigvis bety at den måler partikler i luften av et eller annet slag, men jeg er usikker på nøyaktig hvordan målingen blir gjort. Og da ser vi at grønt betyr at det er bra, god luftkvalitet. Og dette er, jeg vet ikke hvor Grimmerhaugen er i Ålesund. Og så er det en måleplass til som er posthuskrysset, og her er det da litt dårligere luftkvalitet. Det er sikkert mer trafikk i det posthuskrysset enn det på den Grimmerhaugen. Så jeg lurer på om Ålesund muligens var det nærmeste målepunktet, at det ikke var noen i Molde, jeg er ikke helt sikker. Men det her kan dere gå inn på nettstedet etterpå hvis dere er interessert og se. Men i alle fall så genererer jo disse nå en haug med data, ikke sant? Om luftkvaliteten på ulike målestasjoner og til mange forskjellige tidspunkt, som en helt sikkert lagrer og skal bruke til et eller annet. Ikke bare i øyeblikket, sånn som her, men på sikt. Så var det
Det som er mer interessant for oss som, eller de av dere som holder på med logistikk da, og det er at den bruker automatisk datafangst veldig mye der også til å finne ut hvor en har forskjellige ting henne. Det kan være med strekkoder av ulike typer, men det kan også være at en bruker sånn radiobrikker, og det kan være at en bruker forskjellige former for bildebehandling, som igjen er knyttet opp mot sånne, hva de kaller hette nå, disse firkantene med prikker inni, som er ute på døra her. QR-merking, hvor en egentlig tar et bilde av den med telefonen, ikke sant, og så knyttet opp mot informasjon. Jeg tenkte at vi skulle se på en her, som dere sikkert har sett før. Det er et sånt prosjekt som heter for Smart Track, hvor en har merket konteinerer og ønsker da å holde rede på hvor disse konteinerene er henne. Og jeg er usikker på hvor oppdatert dette her er, men dere hadde den uken når han var her, han Lars Rødahl, og viste, så hadde han fått data om sånn konteinerforflytning. Og de dataene han hadde, de var manuelt registrerte, og dere så ganske sikkert at det var en god del feil der. For det gidde ikke å registrere med en gang, og så ble tidspunktull og ja, mye rot. Så det en ønsket da var å få mye bedre kvalitet på dataene. Så har en festet sånn RFID-brikke, som betyr da at en gjør identifikasjon ved at det går radiosignal mellom konteineren og en antenne. Og nå fikk jeg låne av hans da, sånn demo-greier her, som slett ikke er akkurat likt, men det betyr at den har festet en brikke, sannsynligvis mye større enn denne, men det var demo-greier han hadde. Men i alle fall så er her en liten elektrisk krets som blir aktivert ved induksjon, så behøver ikke noe batteri eller noe sånt på denne, men det er mulig det er batteri i brikkene på de konteinerene. Og så vil denne da kunne sende et signal når det blir indusert strøm i brikken. Så denne er helt tynn og kan klistres på et eller annet. Og så er det den antenne som leser den. På denne demosaken så er dette antenne. Og her er antenne liten. Brikken har ikke batteri, så jeg må sikkert holde den relativt nær for at han skal få lest, men ideen er da at denne står på et gunstig punkt, toget med konteineren passerer så nært at han blir registrert at nå har du passert inn på Alnabru eller inn på Trondheim eller ut av Trondheim. Han sa at på disse toggreiene så er denne 1 meter i diameter, her er han 5 centimeter på den demoen. Så jeg knyttet opp mot en boks, og jeg kunne da, hvis noe har fått til dette her ved å installere et sånt program på dataen min, så kunne jeg ha demonstrert det. Men han har noen sånne leker han sin på kontoret sitt, så jeg vet ikke hvor han viser dem fram. Han har noen biler og tog som han kan gjøre det med. Ja, ganske sikkert, men poenget er at den vil ha kontroll, vil vite hvor ting er, vil at databasen som ligger bakom her skal være oppdatert, slik at når konteineren er på Alnabru, så står det her at han er på Alnabru, punktum, han er ikke en annen plass. Men dette genererer jo også en haug med data, og det så jo dere, ikke sant, når dere fikk de der dataene fra Lars, så det var jo ikke så mange forskjellige konteinerer som var inne i, men dette er en måte å samle inn data på, og du må lagre disse, du må bruke det til noen ting. Så det er bygd masse applikasjoner rundt de greiene her da. En annen ting som er litt sånn inn i tiden, og som dere sikkert har mer peiling på enn meg. Nå valgte jeg å skrive sånn helse-apper, men det finnes jo all slags mulige apper da, som vi kan ha på oss. Det er klokk av forskjellige slag som registrerer hjerterytme. Treningsapp er vel kanskje mer ok for oss som er unge og spreke, eller i hvert fall for dere. Men i alle fall så finnes det masse muligheter for å registrere data om kroppen din, enten automatisk eller ved at du taster inn på telefonen.
Så her er tre sånne lenker til, den ene til en artikkel om sånne helseapper som kom på forskning.no i januar. Den kan dere for så vidt gå og lese selv. Den neste her tror jeg bare viser et eksempel på noen ting som blir brukt. Nå skal vi se om jeg får til å åpne den, hvis det var riktig da. Ja, og det er en sånn app som er laget for folk med diabetes, som gjør at de på en veldig enkel måte kan holde rede på hva de spiser, når tid de tar insulin, hva, de driver jo å måle glukosenivået i blodet til alle tider. Jeg vet ikke om man holder vel også rede på aktivitet, tror jeg. Men jeg mener at denne er sånn at du må drive og taste inn på den. Det er ikke noe sånn automatisk logging av noen ting, så vidt jeg har skjønt. Ingen som, noen som har vært borti? Nei. Hadde en elev som hun var blitt pådyttet dette av sin far, men hun ville ikke. Så i alle fall så finnes han her. Og igjen, ja. Ja, det er helt riktig. At, og for eksempel så vil en jo av og til, både når en er innlagt på sykehus, og kan en bli pålagt å registrere for eksempel blodtrykk i løpet av et døgn og sånne ting, når en driver og lurer på om en skal til medisinering og sånt. Og, ja. Men det, i hvert fall så genererer dette mye data. Så jeg burde kanskje ha skrevet treningsapp og ikke helseapp her. Den til høyre er mer knyttet opp mot forskjellige sånne målinger av data. Dette er data som er målt av en type apparat som de bruker når de driver til havs. CTD, C står for conductivity, og altså ledningsevnen i vattnet, det er egentlig et mål på hvor mye salt der er, så det måler saltholdighet i vattnet. Og så måler han temperatur, T står for temperatur, og det en står for dyp. Og så får du, når en holder på med dette her, så får du enorme mengder med data, og de kan måle, her er det målt på hvert 20, 40, 60, 80, ikke sant, med store mellomrom, men de har jo helt sikkert data på mange flere dyp ifra en sånn tidsserie. Så genererer en haug med data. Hva gjør vi med disse når vi skal jobbe med dem? Her bruker de noe av det tydeligvis til å regne ut tettheten i vattnet da. Gjesteforeleseren, han Egil Stavik Tautra, han snakket jo litt grann om sånne ERP-system og hva de kunne inneholde, og da skjønte dere helt sikkert at et sånt system både genererer og lagrer masse data om i en bedrift, enten det nå gjelder produksjon, lager, transport, altså logistikkdata, sporing av varer, salg. Vi var inne på personalinformasjon, det var altså lønn, kunne det være, HMS, masse sånne her forskjellige moduler knyttet rundt et sånt system. Så i en bedrift, selv om bedriften ikke er så kjempestor, så er det enorme mengder av data egentlig som blir generert. Og dette kan bli puttet inn i et ERP-system. Behøver ikke bli det. Kortbruk er dere sikkert obs på. Når vi drar kortet, så blir det registrert et eller annet sted. All kommunikasjonsdata, både bruk av mobiltelefon, e-post, bruk av nettsider, ikke minst disse sosiale mediene, Facebook, LinkedIn, hva det nå er for noe, Twitter, genererer store mengder av data. Og til dette er det knyttet både muligheter og store utfordringer på forskjellige områder, tenker jeg. Noen av dere som tenker på hva slags utfordringer dette gir, eller problemer det, så dukker opp knyttet til at alle disse dataene blir samlet inn. Helt,
Ja, helt riktig. Personvern er i hvert fall åpenbart noe som dukker opp her. Egentlig i alle sammenhenger knyttet til det som står på lista her, så er personvern relevant tankegang. Mer eller mindre. Og vi har jo hørt om diverse overvåking av data, kommunikasjon for eksempel. Og, ja. Og det er viktig. Det er også viktig i forbindelse med helseinformasjonen som vi hadde på forrige siden. Helt klart. Andre? Jeg tenker vel kanskje at altså, ting som går på personvern er i hvert fall viktig her, men det er mange måter å bruke data på. Og i det øyeblikk du har data som kan knyttes til personer, så oppstår det ting selv om en i utgangspunkt ikke tenker at det er så veldig sånn, sensitive data, så kan det fort bli til det. Hvis en bruker dataene feil. Ja. Det er en veldig god kommentar, for det er helt riktig, at og det er jo en veldig positiv ting. At du kan selv faktisk se hvor kortet ditt er brukt, og dette er på en måte gruppert i ulike typer av bruksområder eller typer butikker eller sånn, ja. Veldig bra. Det som det er selvfølgelig veldig mye positivt i at den driver og lagrer alle disse her dataene. Det er fort gjort å henge oss opp i det negative først, men det er viktig å tenke på det også. For vi legger igjen data. Hva er sensitive opplysninger? Forresten. Ja. Ja. Skal vi se. Personnummeret ditt i seg selv er kanskje ikke sensitivt, men det blir en nøkkel til veldig mange sensitive ting. Hva var det neste du sa? Bankkode, altså hvis du logger inn på bank, for eksempel, Ja, så kodene du bruker for å logge deg inn er helt klart. Jeg vet, det er i hvert fall data du ikke vil dele med noen andre, det er helt riktig. Flere ting? Ja, det er helt riktig. Helseopplysninger er sensitive data, så de sprer du ikke rundt alle veier. Og det betyr at det er regler knyttet til oppbevaring av journaldata i helsevesenet og til distribusjon av disse. Og av og til kan de reglene virke helt sprø, men det er helt klart at de er der. Ja, flere ting. Ja, det tror jeg det er samme retningen, men det bør nevnes, for det har jo ikke nødvendigvis noe med helse å gjøre. Bra. Informasjon om at den har vært straffet er sensitiv opplysning. Informasjon om seksuell legning. Informasjon om religion. Altså hvilken religion en tilhører, eller eventuelt ikke tilhører. Er det mer? Ja, dere har i hvert fall bra peiling på hva som kommer inn under det. Dere kjenner sikkert til eksempler på at data kan bli brukt til andre ting enn det de var tenkt til. Spesielt i forhold til sånn markedsføring, hvor en driver med sånn datamining og finner sånne profiler. Jeg oppdager noen av dere som har Coop-kort. Ja, så får jeg sånn reklame fra
Coop med jevne mellomrom, og det oppdaget jeg jo plutselig at jeg fikk jo ikke den samme reklamen som noen andre, for her har de da gått inn og sett på hvilke ting en kjøper, så får du reklame som er tilpasset dine kjøp faktisk. Nå handler jeg veldig lite, så det ble litt rare ting da, men det gjør det. Og det er jo kanskje egentlig en bra ting for meg det, at hvis jeg kjøper mye brød, stor familie, ikke sant, så får jeg vite at nå er det tilbud på brød, så kan jeg dra dit og kjøpe masse brød og putte i frysen og sånn. Det er egentlig bra det, altså. Men så kan det være ganger det ikke er så bra også da. Noen av dere har sett på den der digitale spor. Jeg har oppdaget at det var en del sånn reklame før helga for en serie, tror jeg, som skulle komme på NRK 2, begynte på mandag, eller var på mandag, som heter For digitale spor. Jeg har ikke hatt anledning til å se. Går sikkert an å se den på NRK på nett-tv, så hvis dere er interessert, så går det an, og jeg skal prøve å få sett på den også. Vi skal neste gang se litt grann på hva en kan gjøre med disse store datamengdene, og både altså, for her må vi til med maskinelle teknikker for å få informasjon ut av datamengdene når det blir mye ut av det. Sånn at når Coop finner ut at de skulle sende meg reklame på et eller annet, jeg husker ikke hva det var, vetemel eller hva det nå i alle dager var for noe, så er det klart at jeg hadde ikke så gruelig mye sånn data hos de, men mange handler mye der, og du må ha en eller annen algoritme som gjør at du finner ut hva er det smart å sende reklame på til hun der. Det kaller en for data mining, og det blir tema vi skal kikke på neste gang. Og vi skal også se litt på dette med lagring. På hvilken form skal vi lagre disse dataene? Skal vi lagre alt, eller skal vi gjøre sånn som de tydeligvis har gjort i denne tabellen her, at de har valgt seg ut noen spesifikke dyp og lagret data for de dypene. De har ikke lagret for hver meter eller hvert sekund når de senker ned denne CTD-en. De har valgt seg ut noen ting. Skal vi lagre absolutt alle måledataene, eller skal vi lage et gjennomsnitt og lagre det? Og da kan vi tenke litt sånn parallell til dette med å lagre i en database, eller hvor en putter inn alle transaksjoner, for eksempel. Eller skal vi gjøre sånn som når vi gjør i et datavarehus, at vi plukke ut noen ting fra den databasen som er viktig, som vi vil lagre over tid og putte inn i datavarehuset vårt. Og det kan godt hende at det blir stort, ja, men jeg har i hvert fall valgt ut de dataene som jeg skal bruke til analysene mine. Sånn at det er spørsmålet en må stille seg her, da, hvordan en skal lagre dette for at ikke mengdene skal bli store. Men så kan vi tenke at vi har nok med plass, så vi kan bare lagre alt, og så må vi ha metoder for å finne igjen da. Og det er litt av problematikken som du har knyttet opp mot sosiale medier. Så må vi se om vi hadde ikke den med, men dere kjenner Facebook, LinkedIn, Twitter og så videre, lagre enorme mengder med data. Hvordan skal vi finne igjen dette her? Hva er måten å gjøre det på for å finne det igjen? Og da er det i hvert fall slik at en sånn vanlig relasjonsdatabase, den har veldig mange fordeler, men den funker ikke godt nok når en trenger på kort tid å finne fram dataene. Så vi skal se litt grann på hvordan en kan tenke hvis en vil ha alternativ til en relasjonsdatabase når en har store datamengder. Så det, jeg er ikke noen sånn ekspert på dette, men dere skal i hvert fall få noen ideer om det, slik at det går an å gå videre, og vi skal få på plass noen begreper. Da. Så vi skal se neste gang litt på det de kaller for NoSQL, og hvordan vi kan bygge opp databaser som ikke er relasjonsdatabaser. Så skal vi se litt på metoder for å hente ut
informasjon fra store datamengder når jeg ikke leter etter den profilen til en eller annen Anne-Grete på Facebook, men når jeg skal finne ut av hva slags reklame skal jeg sende til hun der neste måned. Da må en ha en eller annen teknikk, en algoritme for det, og vi skal lukte litt grann på det, sånn at dere får litt peiling på hva som kan ligge bak. Spørsmål? Hvis det er 5 minutter igjen, jeg tror vi gir oss. Og så skal vi ta 10 minutter pause eller et eller annet, og så skal vi i dag være på 0,75. Nei, 0,76, for de som vanligvis er på det rommet skulle ikke være der, så da har vi altså på A076. Og vi skal jobbe med å se på dette kartnettstedet, så om noen har litt lengre pause enn 10 minutter, så gjør det ingenting da. For det kommer i gang når en kommer.